Dette er historien om en liten asiater med navn Chong Ming. Chong Ming har rømt fra Vietnam og dratt helt til Norge. Problemet er bare at han har gått seg vill i de norske skoger og finner ikke veien ut. Vil han få seg ut av skogen? Dette er The Lost Asian. Der. Jeg er skogvokteren. Hva gjør du her? Jeg heter Chong Ming. Jeg har lotet meg bort i skogen. Kan noen hjelpe meg ut? Ja, men da må du finne tre ting og bringe dem tilbake til meg. Jeg er ikke kokken din. Ha det bra. Ha det bra. Og med det fikk Chong Ming vite at han skulle finne tre personer som skulle gi han tre gjenstander. Hvor kan jeg finne de tre ting? Dal! Hei, hvem er du? Hei, jeg er Ola Nordmann. Det var jeg som oppfant ostehøvelen og kvikklunchen. Jeg ble sendt av skogvokteren og skulle finne tre ting. Har du en ting til meg? Ja, det er vel denne du snakker om. Ja! Men før du får den gutten min, så må du utføre en liten oppgave. Hva må jeg gjøre? Oppgaven til deg, min lille asiater, det er at du skal rulle i snøen der. En gang. Ok, kan du holde denne? Ja, det kan jeg. Sånn! Veldig bra, gutten min. Kom hit, så skal du få lommefitten. Tusen takk. Vær så god. Lykke til videre. På gjensyn. Ha det bra. Ha det. Hva er dette for noe? Luktelat. Senneslat. Smakelat. Hva vil skogvokteren med denne? Hva er det der borte? Jeg ser noe langt borte i det fjerne. De tar og undersøker det. Hei, du asiatiske gutt fra et fjernt land. Jeg er Fredrik, en typisk norsk ungdom. Hei, Fredrik. Jeg heter Song Ming. Jeg har blitt sendt av skogvokteren for å finne tre ting. Har du en av de tre? Det har jeg, Chao Ming. Men først må du gjøre en liten oppgave for meg. Hva det enn er, jeg gjør det. Du skal slå hjul. Okay. Det er en norsk ungdomslek. Vi leker her i Norge. Ja. Nå var du veldig flink, Chao Ming. Tusen takk. Nå skal jeg hente en ape. De befinner seg nemlig i norske skoger. Vent her! Her er den norske skogapen! Vær så god, Chao Ming! Tusen takk! Den må du ta veldig godt vare på, det skal for vi er. Den er nemlig truet. Den skal den vise skogvokteren ta.
Ha det bra, Xiao Ming. Ha det bra. Og lykke til på reisen. Tusen takk. Hvor kan jeg finne den siste personen? Den er jo her. Hei! Hei. Mitt navn er Song Ming. Jeg heter Roger, jeg er skogvokterens venn. Jeg har blitt sendt av skogvokteren for å finne tre ting. Har du en av de tre? Jeg har det, men først må jeg gjøre en oppgave for meg. Hva enn det måtte være? Du skal snurre rundt i snøen så fort du kan. Hvordan da? Du bare snurre. Stå? Du kan stå, ja. Ok. Vil du holde den? Jeg kan holde den. Det var bra. Takk. Utrolig flott. Her har du den siste tingen din. Tusen takk. Vær så god. Vet du hvor jeg kan finne skogvokteren nå? Han er rundt i skogen her, så han er jo en forvirret liten kuk. Ok, ha det bra. Ha det bra. Hei igjen, Xiao Ming. Hei, skogvokter! Har du mine tre hellige ting? Jeg har dine tre hellige ting. Kan jeg få se dem? Tusen takk. Ja, det er gull. Tusen takk. Men hvor er veien ut av skogen? Jeg ser rundt deg. Du er jo ute av skogen. Åh! Tusen takk, herre skogvokter! Takk til deg. Ha det bra! Ha det bra. Og med det hadde Xiao Ming endelig fått seg ut av de norske skoger. Og han var lykkeligere enn noen gang før. Alt det harde arbeidet hadde virkelig gjort sitt. Nå gledet han seg til å spise vårruller og høste risåkeren. The end. I got a date with destiny. My heart says yeah, but can't convince the rest of me. I tried so hard to make it with no recipe. My selfish ways caught up and got the best of me. I need redemption, no need to mention my past. Cause all that matters now is bigger than diamonds and cash. The glitz, the glamour, the lights, the camera, the accent, the stage, the fans, the speakers blasting. You know what? Hvor reise opp igjen, vi fjerner lyd. Hvor tar vi det på filmen? Stopp der! Hei, jeg er skogdokter. Faen! Hei der! Oi! Hei der! Jeg så deg ikke! Jeg er skogskuffa! Hvor kan den siste personen være? Jeg er jo her! Hei! Hei! Hvor kan jeg finne den siste? Og du. Hopp igjen, kom igjen!